neste år. Det et alpin bakhus. Vi kan starte med bakhuset, siden det det mest spennende. Da har du power rail. Denne delen her den største nyheten. Den går inn I sporene på tech-insertsen på støvlene. Så den vil sørge for at støvlen ikke kan vandre sideveis I det hele tatt. Så den vil sørge for at du kan ha en mye smalere leppe her sånn. Det gjør at du kan ha mindre lepper på støvlene, altså lettere støvler og kraftigere støvler vil passe. Gå inn og ut av gåmodus på den. Det bare å dra opp der sånn. Låser stopperen. Så det høydefunksjonene her sånn. I tillegg så det da som på en alpinbinding vandring her sånn, som henter slagene. Så hvis du får et slag, og bindingen på vei til å løse ut oppover, så vil den vandre og presse deg ned igjen. Den også med på å justere I forhold til høyden på selve sålen på støvelen. Så over til fronthuset, så har du da samme funksjon som på Vipec, som har vært på markedet nå I en del år. Jobber aktivt foran I fronthuset, tar vridningene som kommer, og tar og absorberer slagene. Når denne går helt ut, og du får et slag, så vil vingen få han ned, akkurat som på en alpinbinding. Her det også da step-in for å gå inn, inn til det grønne, for go, trukke ned, og da vil pinnene gå sammen. Da kommer den I ski, da jobber den. Når den går I walk, faller denne delen ned, og da vil denne være helt fast. Når du I ski, og kanskje lurer på hva dette for noe, denne pinnen for å justere bredden I forhold til om du har en alpinstøvel med tech-insert, eller om du har en ren randostøvel. Bredden kan noen ganger variere, og da det lurt å kunne justere. Så har du også skarjernsfeste,